Jeg bekymret for en person som jeg tror skal tas med ut av landet mot sin vilje. Kan Nav hjelpe? Når du er bekymret for at noen skal tas med ut av landet mot sin vilje, så skal Nav gi råd og veiledning, og Nav skal avverge utreise når de kan. Det viktigste hvis du har en slik bekymring, er å ta kontakt med hjelpeapparatet. Hjelpeapparatet er også kompetanseteamet. Om den du er bekymret for er under 18 år, så tar du kontakt med barnevernstjenesten. De gangene Nav er involvert, så bør barnets foreldre bli informert om at ytelser kan stoppes hvis barnet flytter ut av landet eller oppholder seg i utlandet over tid uten en av foreldrene med foreldreansvar. Er den du er bekymret for over 18, er det beste at hjelpeapparatet får direkte kontakt med personen, så de kan kartlegge behov og alvorlighetsgrad. Dette kan kompetanseteamet utføre. I en akutt situasjon så må en ansatt i Nav avverge utreise gjennom kontakt med politiet. Hvis situasjonen ikke er akutt, så bestemmer personen selv veien videre. Men vi kan veilede om hvilke hjelpetilbud som finnes og bistå i etablering av nettverk. Det kan også hende at Nav-veileder vil følge opp over en periode i tilfelle situasjonen skulle bli akutt.